Vi står her med Gøran Thomassen, hovedtrener for Kristiansand Gladiators. Gøran, i dag har du hatt scrimmage mot Lura med Haugesund. Kan du fortelle hva som var opplegget? Jeg kjenner jo Alex Durasio og Scott, og før jul så snakket vi sammen om å ha en scrimmage hos oss, en scrimmage her, så vi kunne få mest mulig fotball. Hadde en bra scrimmage nede hos oss, og så gjorde vi en mer en sånn jamboree her nede. Det funket veldig bra. Tar med oss mye positivt for det. Jeg synes det er positivt vi kan få spille mest mulig fotball og mest mulig kamper. Og så det var bra for oss. Synd i dag at vi ikke kunne spille mot Haugesund. Ja. Har du noe mer planlagt når det gjelder scrimmager, treningskamper, før sesongen startet? Eller var det dette som var det siste store før det hele er i gang? Dette var det siste før vi går i gang med sesongen, men skulle gjerne hatt en til. Men det var det i år for. Hva tenker du om hvordan laget ser ut? Hva du opplevde å se i dag? I dag så mangler vi to starting receiver, en starting running back, og mangler to D-lines. Litt sånn kjipt det kanskje, men jeg synes det er bra at de som er her får en bra look og får mange snaps, så vi får muligheten til å evaluere de som er der. Så det var veldig bra for oss. Så jeg er positiv til det. Det er flott, Gøran. Da ønsker vi deg å lage litt lykke til i sesongen. Takk for det.